veldig, veldig sippet akkurat nå. Og dette her er så ekstremt ubehagelig. Disse menneskene som er her er så ekstremt ekkelt for meg. Fordi det er 4 eller 5 voksne mannfolk fra Polen som synger høyt og som skriker. Og hver gang jeg eller Camilla går forbi de, eller de står utenfor rommet vårt, eller nå vet jo ikke vi om det er deres intensjoner, men de roper «Kurva! Kurva!» Og det betyr sånn faen eller hore eller et eller annet, jeg vet ikke. De sier det så mange ganger. Og de står her inne, og de skriker, og de har høy musikk på. De har fjernet døra til Camilla sitt soverom. De har fjernet den ene do-døra, som vil si at ingen av oss kan gå på do i privat. Altså, for oss selv, liksom. Vi får ikke noe privatliv når vi skal på do. Vi kan ikke dusje her hvis de er her. Altså, de lar alle vinduer stå oppe når de drar. Det var en dag her vi ikke hadde strøm eller internett. Men det som gjør meg mest pissed, det er at jeg og Camilla, vi fikk muligheten til å bo her gratis i april, for at det skulle komme noen og renovere kjøkkenet våres den siste uka i april. De kom til å bruke bare døra, vaskeromsdøra, for å gå ut og inn i leiligheten. Vi har så litt plass til sofaen her, fordi alt de har står i stua. Hele badet ser ikke ut, det brukte jeg dritlang tid på. Og så skal jeg og Camilla liksom betale en viss sum for strømmen, internett og TV den måneden her. Men jeg kjenner at fy faen, vi får ikke engang, sorry, det ble ikke som jeg trodde, fra huseieren her. Beklager for det. Eller noe? Ingenting. Det går så vidt an å leve her inne, for det er så støvete, og det lukter dritt, og det er kaldt her, og halvparten av døgnet så er det 5 voksne mannfolk her inne som skriker kurva. Jeg har sovet hos Ole 2 dager på rad nå, fordi jeg ikke vil være her. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, fordi det er veldig vanskelig for de som ikke sliter med angst å forstå hvordan jeg har det, fordi at jeg er veldig sånn hjemmekjær, og det tar veldig lang tid for meg før jeg føler meg hjemme noen plass. Hadde jeg hatt nøkkel, så hadde jeg låst rommet mitt hver gang jeg hadde gått inn, sånn at hvis noen banket på, så kunne jeg forberedt meg på å se ordentlig ut, eller reise meg opp i senga, eller fort tatt på meg noen klær før jeg åpnet døra. Første dagen, så fikk vi høre at de skulle komme tidlig på onsdag. De skulle komme tidlig på onsdag. Og klokka ble 9, 10, 11, 12. Og klokka, tror jeg, 12:30 eller noe, så hører jeg at det bare braser i utgangsdøra der. Han ene, han bare på rommet mitt. Jeg rakk ikke engang sette meg opp før han bare «Hello, now we're here!» Jeg lå i bare trusa, liksom på siden sånn her, og så hadde jeg liksom dyna mellom beina, så lå jeg sånn. Og når sånne ting skjer da, det går mye mer inn på meg, og det er privatliv da, og personal space er veldig, veldig viktig for at jeg skal klare å fungere i hverdagen. Da trenger jeg å kunne føle meg safe. Og jeg trodde ikke det kom til å bli så ille som det var nå, fordi da ville jeg sagt at da betaler jeg hele husleia, bare så lenge jeg får et privatliv alle dagene jeg bor her. Jeg vet ikke om de kommer i morgen engang, vi får ikke noe beskjed om noe som helst. Og det bare, jeg blir så sinnssykt stresset av det. Jeg blir i dårlig humør, og jeg lar det gå ut over de som er nærme meg. Jeg får fucking anfall, liksom, fordi jeg blir så stresset. Og sur, og jeg mister kontrollen over ting. Åh, jeg er så jævlig sippete, men når det kommer til det her med hjemme, og som for eksempel det med at dere hadde jo ringt meg på telefonen og sånn, når det kommer til at jeg føler noen invaderer privatlivet mitt, så kollapser. Det er kjempeteit, og men det er ingenting jeg kan styre. Jeg er veldig, veldig følsom. Og det er ikke noe galt i å være følsom i det hele tatt. Og jeg må få lov til å klage, hvis jeg vil klage. Ja, det er kanskje teit å være sippende for sånne små ting, men for meg så er det realiteten. Og jeg hater det. Faen så. Jeg hater det her så jævlig. Jeg driter i om den vloggen her blir lang, eller om jeg ikke klipper ned det her. Jeg driter i det. Jeg skulle egentlig på noen greier i dag.
Så ble det noe problem med det. Jeg har så jævlig mye følelser. Jesus Christ! Tørre hoste. Forklager at jeg hopper så frem og tilbake i dagene nå, men... ja, det her er ja, dagen etterpå. Og jeg klarer ikke å være her mer, så nå pakker jeg med meg en liten... hva heter det? Bag. Og dyna mi. Og enkeltsenga mi som jeg så på de første dagene i den leiligheten her. Og så kommer Markus hit og hjelper meg bærer. Og så sover jeg i den nye leiligheten i natt. For det her går ikke mer. Åh, jeg blir bare... Nå har faen meg nesa mi begynt å renne nå, altså. Klokka er sånn 5, og jeg har ikke gjort noe annet enn å ligge inne i leiligheten i hele dag. Så jeg har jævlig vondt i huet. Jeg har ikke spist noe. Og så kommer Stefan til Camilla i morgen klokka 12-ish for å hjelpe oss å flytte. Så da... stikker jeg til tiden og begynner å pakke og sånn. Nå er vi inne på det nye rommet mitt. Nå vil helst ikke jeg være med nærmere, for det må se som en dass. Det er bært. Her skal jeg i hvert fall sove i natt. Så det blir godt, det blir deilig. Hva er det du gjør? Jeg vil ikke være med. Nei! Hva? Markus! Ja, men jeg ser jo ikke ut. Jo, det gjør du. Skjerp deg. Nå skal vi spise med makkeren. Ja. Over and out. Og bli enda penere. Ja. Hei dere, nå har jeg akkurat vært og spist på Mac-eren med Markus. Og nå så skal jeg bare på butikken og kjøpe inn litt mat. For jeg trenger litt mat i kjøleskapet. For at all maten hjemme er så å si ødelagt etter all støv og skitt. Så nå skal jeg bare se om jeg finner en eller annen butikk. Og så skal jeg handle mat. Så det blir chill. Jeg vlogget ikke noe på Mac-eren i sted, fordi jeg og Markus hadde mye å catche opp om. Så jeg glemte å vlogge, men det får bare være. Vi snakker når jeg kommer hjem. Og jeg gleder meg til å sove i leiligheten i natt. Det blir så digg. Hvilken dag er det i dag? Hvilken dag er det i dag? Er det søndag? Ja, det er søndag. Så vil jeg si at jeg ikke vil kjøpe noe mat. Dumbass. Ok, men i hvert fall fra den andre leiligheten så har jeg tatt meg en kjele. Og jeg har tatt meg te. Og... en kopp. Så jeg har bare te. Jeg har polarbrød da. Men det blir jo uten pålegg, så det blir jo veldig kjedelig. Og så har jeg honning med meg. Og Mac-en, så jeg får sitte og redigere litt og sånn. Så, ja. Men jeg tenkte at jeg har lyst til å vise dere leiligheten. Nå kommer det jo ikke dere, altså... leiligheten ser jo veldig, veldig størselig ut nå da, siden ikke vi har et piss her. Men det er to rom som så å si ikke trenger noe møblering, og det er jo kjøkkenet og... sånn, her er i hvert fall rommet til Camilla. Faen. Åja. Det var feil lysbryter, ja. Fint den, eller? Ja, og der var lysbryter, ja. Her er rommet til Camilla. Stort og fint og fancy. Og så, her har vi... et av mine favorittrom. Her er kjøkkenet. Åh, nydelig, ja. Fine benkeplater og mikro og oppvaskmaskin og kjøleskap og fryser. Og her er det noe av det jeg liker best med leiligheten, og det er at det er sinnssykt stor plassplass. Det er greit at vi vet ikke om vi skal ha klær her, eller hva faen vi skal ha, eller om vi skal ha tørrvarer eller noe. Det finner vi ut av. Så this is the kitchen. Very nice, very nice. Dette her er opp til dem, så den trenger vi ikke bry oss om. Her har vi rommet mitt da. My room. Jeg har valgt å beholde den inntil videre. For å se, for jeg trenger jo en ordentlig... hva er det for noe? Fordi at når jeg bodde i den andre leiligheten, så hadde jeg jo faen ikke noe kontorplass. Jeg satt i senga og jobbet, og det var veldig, veldig slitsomt. Og da, ja, kom man inn her, og så har vi den der med kontorstol og shit. Og så skal jeg ha senga med enten der eller der. Jeg vet ikke enda, det finner jeg ut av. Og så får vi se hvordan jeg møblerer resten av rommet. Men this is my room. Nå kommer vi til mitt favorittrom, nemlig badet. Men før vi kommer til badet så kommer vi hit. Og dette her er jo noe en hver jente drømmer om da. Et fint speil. Ok, her er badet, folkens. Ta-da! This is the nicest room in the apartment. Her så har vi tørketrommel og vaskmaskin og vask. Og inni her så har vi jo, skal vi ha liksom tøymykner og alt sånn piss og møkk. Inni her så er det bare en varmtvannstank, så den trenger vi ikke bry oss om. Den dusjen her. Jeg tror jeg skal kose seg i den dusjen der, for å si det sånn.
Det ble meg! Og så er det doen inni der da. And I love it, I love it, I... Og det sa jeg også tidligere, at den leiligheten her har ingen stue. Men jeg tenker at den leiligheten her er så fin uansett, så vi trenger ingen stue. Så... ja, jeg er veldig, veldig fornøyd med det stedet her. Alt står i stil. Jeg elsker veggen her. Jeg elsker fargen på det her, og her, og teppet, og liksom... dassen og det her, alt er så jævlig fancy. I love it. Og jeg kommer til å møblere det rommet her. That's nice. Jeg skal ha... aha, det skal bli så fint her. Så... yes. Jeg kommer til å avslutte flyttevloggen og sånn etter at jeg har flyttet inn alt og sånn. Men jeg kommer til å på en måte... vi skal ha en tur på IKEA blant annet, og det kommer til å være en del av flyttevloggene når jeg kjøper ting til rommet og så videre. Så stay tuned for det, at selv om flyttevloggene mine slutter om noen dager liksom, så betyr ikke det at jeg er ferdig med å legge ut flyttevlogger da. Så yes! Welcome to my crib! And Camilla's crib! Welcome to our crib! Resten av dagen i dag, så skal jeg se hvor mye bedre humør jeg er allerede, bare jeg kommer vekk fra helvetes andre huset der. Det jeg skal gjøre nå er i hvert fall koke opp vann og shit, fordi jeg vil ha te, fordi jeg er syk, og jeg har merket at teen den hjelper. Nå hoster jeg ikke like mye som det jeg gjorde, så det er jo bare sinnssykt chill. Det verste jeg vet med å flytte inn på nye steder, det er at jeg, altså konfyr og shit, jeg er så dårlig på å forstå meg på konfyrer. Det trenger jeg ikke så jævlig mye, så setter vi den der. Ok, Nelly. Dette her er ikke vanskelig. Ok, nederst. Den her var ikke vanskelig å forstå seg på. Går det ikke å få mer enn 5? Å, ja, bror. Og så må jeg ha glass. Og jeg har til og med kjøpt sitron, sånn... hva heter det for noe? For jeg har hørt at det er jævlig bra, da. Lur, hvorfor sier jeg dette til dere? Dere så det for noen dager siden. Deilig. Jeg vurderte egentlig å kjøpe sånn bra te. Sånn der... eukalyptus, eller noe. Eller sånn her er noen te som man blir sånn avslappet av, liksom. Dere vet hva jeg mener. Åh. Men fuck, jeg har nesten ikke noe snus, da. La meg finne en søndagsåpen butikk. Jeg klarer meg til i morgen, sikkert. Så vi sitter om der. Det blir jo mer å fylle etter hvert, da. Hva faen kan man ha der, liksom? Pynt, eller? Hva har man? Jeg ser at det henger sånn her, liksom. Hva bruker man denne til? Dette går vel seg til, regner jeg med. Så har vi til med 2 skuffer som det er sånn bestikk dritt oppi. Kok opp vannet ferdig. Og så skal jeg sette meg her, og så skal jeg redigere. Fordi er det noe jeg har savnet, så glemte Markus igjen hodetelefonen. Si det, fy faen, er det mulig. Oi. Når Markus var hos meg i dag, så glemte han igjen Mac'en sin. Og så kom han og hentet den i dag, og nå glemte han igjen hodetelefonene sine. Idiot! Og så satt han i en urchin som jeg fikk av han. Jeg må putte den i kjøleskapet da. Jeg får begynne å redigere litt, så jeg får ut den ene første flyttevloggen. Den må jeg få ut i dag, tenkte jeg. Så jeg må jo jobbe. Vi har fått internettkoden og sånn heldigvis, så det er ganske chill. Nei, men jeg kommer til å filme litt mer senere i dag. Nå må jeg jobbe litt for å få ut den videoen her. Og så snakker vi etterpå! Noe har skjedd siden sist. Jeg har fått opp senga mi. Heldigvis så får jeg min egen seng i morgen. Men så fant jeg ut at det var en bunnpris som var åpen. Så da har jeg shoppet litt. Ja. Det handlet bare smått da, så ser jo ikke sånn ut, men... for jeg har jo masse matvarer hjemme, som jeg tenker jeg skal gå gjennom og se hva jeg kan bruke av og sånn. Men først og fremst... så kjøpte jeg den her! Jeg skal bli flinkere til å ikke drikke så mye cola da. Ja, bare gi meg litt tid. Og så kjøpte jeg papptallerkener, fordi at... og pappglass, fordi Tor Olav, fosterfaren min, han kommer ikke før om, eller han kommer neste helg. Og da får jeg mitt bestikk og mine asjetter.
Ching, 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 ching. Så fram til det så skal vi leve på papptallerkener. Helt greit. Brødposer. It's important. Melk. Juice. Mayonnaise. Smør, snus, salami, og to pakker med løpestei. Ja, det blir bra. Jeg bare setter det her sånn imens, så finner jeg og Camilla ut av det der senere. Og så, jeg skjønner aldri hvordan man åpner en sånn her. Åpnes her. Fy faen, er man dum, eller er man dum? Det er litt lukket sagt, can't hear shit. La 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 la. Polarbrød. Dette her er for faen ikke interessant for dere. Sånn, nå skal jeg bare spise maten min og se... Jeg driver og ser på en sånn dokumentar som heter Lock Up. Den er sinnssykt spennende. Jeg elsker sånn fengselsserier. Så jeg helt glemmer bort Teen Wolf, for nå sitter jeg bare og ser på den serien her. Den er så bra. Og så legger jeg meg etter det, men jeg håper virkelig at dere liker det her. At dere liker å følge meg og sånn. Så yes, i morgen flytter vi dere. Det blir sinnssykt bra. Vi snakkes. Ha det.